Da starter vi neste kapittel, som 5.2, forventning og varians. Det på side 122 i kompendiet. Forventning og varians. Skal vi si litt om hva forventning helt innledningsvis. Og jeg vil også at dere har i bakhodet det vi lærte om i, tror det var kapittel 1 faktisk, når vi hadde gjennomsnitt. Fordi at det kapitlet her faktisk en litt utvidelse og litt generalisering av det vi faktisk allerede har lært. Så da ser dere litt hvordan fag og tema og bøker og kompendium ofte, men ikke alltid, ofte er oppbygd. Du ser det er symmetrier av kapitler, generaliseringer. Og vi starter med en definisjon som ofte er en generalisering av det vi allerede vet. Og generaliseringen her at vi går fra gjennomsnitt, som vi lærte i kapittel 1, og til forventning, som det som kapittel 5 dreier seg om. Så ha i bakhodet symmetrien og tenk litt på kapittel 1. Forventningsverdi. Altså verdien av forventninger, det det samme som tyngdepunktet. Et mål på tyngdepunkt. Tyngde PKT. Skrev det litt kort på tavla. 2. Det altså gjennomsnitt i en viss forstand. I det lange løp. Og 3. Altså forventningsverdi behøver ikke å være en mulig verdi av den stokastiske variabelen. Å være en mulig verdi av stokkvar så vi skal illustrere det litt snart at forventningsverdien forventningen til en verdi det behøver faktisk ikke å være en mulig verdi av de stokastiske variablene. Hvis vi tenker litt på, ja, vi skal ta det spesifikt etterpå. Så videre her. Kommentar 4. Forventning er ikke lik sannsynlighet. Forventningsverdi og sannsynlighet er ikke samme ting igjen. Og 5. Forventning er generelt ikke lik, det kan være det, men generelt ikke lik den verdien som mest sannsynlig. Det behøver ikke være det engang. Forventningsverdien behøver ikke å være den verdien som mest sannsynlig. Verdien som mest sannsynlig. Det her er 5 kommentarer som vi skal illustrere snart for å eksemplifisere. Da skjønner vi på en måte litt betydningen bak disse setningene her. Men før vi kommer så langt, la oss starte med den allerede annonserte definisjonen. Og nå jeg på side 122 i kompendiet. Og det en forventningsverdi, og de skrev sådan. Forventningsverdi
av, jeg skriver meg en litt kortere versjon av definisjonen på tavla. For det blir litt mye teknisk da, det som står i kompendiet. Forventningsverdi av en diskret. Stokkvar. Den definert for E av X lik. La meg bare skrive det opp og så forklare det etterpå. Summe fra 1 til Marius av XI gange P av store X lik lille XI. Om dere vil, og det ofte lurt å av og til spesifisere hva som foregår i de forskjellige overgangene, og overgangene på likheten her, derifra til dit, bare en definisjon. Som du vil, så kan du gjerne skrive def her. Def for definisjon. Andre gangen kan det være setninger, for eksempel total, som er total sannsynlighet, add, addisjonssetninger, mult, multiplikasjonssetninger, så forskjellige overganger kan spesifiseres på den måten der nå. Først og fremst kanskje for vår egen del. Det kan være lurt. Hva tror dere en står for? Jep, det gjør det. Det ble sagt fra salen her, expectation. La oss skrive det. Så E for expectation, og så en liten sånn notasjon, vane, uvane, som statistikere bruker. De bruker ikke i forbindelse med stokastiske variabler og forventninger av sådan. Så bruker de ikke bestandig vanlig parentes, de synes det kult med hakeparentes. Det bare en uvane de har, vane de har. Så det betyr ikke noe for det er ingen dyptliggende ting der, i hvert fall ikke for oss. Så det bare en parentes. Jeg vil bare i det hele kapitlet her så skal vi kun se på diskrete, altså hakkete sannsynlighetsfordelinger. Kun det i kapittel 5. En annen historie i kapittel 7, men i kapittel 5 så det kun hakkete, kun diskret. Men for at vi skal liksom allerede nå få det store bildet, så vil jeg bare skrive ned som en digresjon hvordan utvidelsen til kontinuerlig, altså glatt, sannsynlighetsfordeling blir, og hvordan konsekvenser det får for definisjonen av forventning av en kontinuerlig stokastisk variabel. Så vi skal prøve å skrive inn det her, skrive som en def for en, hvis vi skriver samme som før da, så bare kopiere det samme der, forventning av en kontinuerlig stokkvar, stokastisk variabel. Den definert som E av og sånne hakegreier igjen, lik. Men nå er det noe annet, nå er det en sum, altså en integral fra minus uendelig til uendelig av x gange f av x dx. Og det er ikke sikkert dere har sett integral før heller, alle av dere, så vi skal ikke gjøre et stort nummer ut av dette. Vi skal bare vite at sånn ser det ut i det kontinuerlige tilfellet. Det vi kan ha som en liten huskeregel, det er i hvert fall en liten huskeregel som vi har da, det er det at det mest generelle er faktisk en sum. Huskeregel. Men den går over til et integral når ting blir veldig, veldig smått.
Så der er bare en huskeregel at den der er disk. Disk, eller den er diskret, ja. Disk. Mens denne karen her, han er kont. Skriv gjerne hakkete. Skriv gjerne glatt. Slik at den tellbare summen her, Lego-klossene om du vil, den går over til, i det kontinuerlige tilfellet, et ikke-tellbart vannsystem, der du må integrere over alle reelle tall. Over en sannsynlighetsfordeling som kalles finn av x. Nå skal dere få slippe å slå opp på kapittel 1, men det skal jeg gjøre her på prosjektøren. Og da lærte vi om det som vi kalte, hvis dere husker det, lokaliseringsmål. Og vi hadde flere lokaliseringsmål i forbindelse med en variabel. Et av de lokaliseringsmålene var typetall, men kanskje det mest kjente, det var gjennomsnitt. Og gjennomsnitt, det ser sånn ut. Så la oss se analogi, altså empirisk gjennomsnitt. Analogi, empirisk, GJ-snitt, er at X bar er lik 1 over n, summe i lik 1 til n av X i. Her synes jeg at vi kommer til et poeng i, om ikke kan si teori generelt, for så i hvert fall som er veldig ofte brukt i både statistikk og matte, som dreier seg om nå skal vi prøve å forstå ting, og forstå liksom symmetrien, og forstå det store bildet. Se om vi greier å stirre seg to ligningene her i senk, og se analogien, sammenhengen, mellom disse her to. Og der vi nå sammen skal prøve, der vi nå sammen skal prøve å se sammenhengen på det der, og skrive det her ned på en kort og kompakt måte. Det her er gjennomsnitt. Og det som er fellesnevneren i hvert fall, er at begge to har en sum. Så begge to er diskret. Det er i hvert fall en ting. Og her skal vi summe over x i, og her skal vi også summe over x i. Men her har du litt mer forstyrrende element. Så det er bryt med litt symmetrien, eller bryt med litt analogien. Men jeg vil påstå følgende. Dette her, å ta et rent flatt gjennomsnitt, det er et uvekta gjennomsnitt. Det vil si at alle disse x-ene, x-i-ene, har samme vekt. For det vi kan skrive her da, hvis vi skriver ut list, hvis vi sier at n da, for eksempel, er 3, bare for å gjøre det, eller 4 da, så blir det her 1 over 4 gange x1 pluss 1 over 4 gange, eller kan skrive det, ja, gange x2 pluss 1 over 4 gange x3
plus 1 over 4 gange x 4. Kjøper dere den? Bra. Så det betyr at alle disse x'ene har samme vekt, nemlig alle x'ene teller like mye, nemlig en fjerdedel. Og dette står ikke i kompendiet, så skriv det gjerne ned. La oss se om vi har noe plass her da. Ja, det plass oppe her ikke på 122, eller nede her på side 122, så det var plass her et sted. Så skriv det gjerne her, bortover her, så har vi litt plass her. Jeg skal ikke skrive mye, så jeg tror det plass. Uniformt vekta, eller likt vekta. Lik vekt for alle xi. La oss nå se på en greie her. Og dette uttrykket. Og la oss igjen da, bare for enkelhets skyld, la oss anta at vi bare har fire Marius. Vi skjønner jo at vi kan ha generelt, men la oss bare starte der. Hva blir den her da? Det kan jeg kanskje diktere med. X1 gange P av X lik X1. Pluss, bra, x2 gange p av, stemmer, store x lik lille x2, pluss, x3 gange p av, ja, store x lik lille x3, og til slutt, det ble litt langt dette her, men ok, x4 gange p av, x lik x4. Hvor stor vekt har den første verdien? Det vet vi ikke, men det er gitt ved denne sannsynligheten. En vekt som mindre enn 1, vet vi. Eller maks like 1 da. Som ligger mellom 0 og 1. For dette her jo en sannsynlighet. Sannsynligheten for at x lik x1, og den må ligge mellom 0 og 1. Så den vekta her det tallet der mellom 0 og 1. Vi skal gjøre et konkret eksempel etterpå. Hvor stor vekt har x2? Den har vekt av p av x lik x2. X3, den har vekt av x lik x3, og det kan være hva som helst mellom 0 og 1. Og x4 har vekt av x lik x4. Det behøver ikke å være en fjerdedel. Så her det generelt sett, så hvis du tar kommentaren her, denne her, generelt, ulikt vekta. Ulik vekt for alle xi.
La oss ta et eksempel, og for da ble veldig mye teori som viser dette her. Og nå skal vi faktisk ta et eksempel som ikke står i kompendiet. Og vi skal ikke skrive langt, men jeg tror det plass på side 123, øverst på side 123. Der kan vi ta et eksempel, for der det litt space. Øverst på side 123, det ikke mer enn at vi får plass til det her. Så dere kan slå opp der, på side 123, og så kan ni gå og se på det eksempelet vi skal ta utgangspunkt i. Og da håper jeg at også at noen har med dere kalket, så skal vi gjøre litt av regning sammen. Går tilbake til eksempel. Nå kan dere skrive det her. Skriv inn på side, hva jeg sa, 123. 123. Fra eksempel på side, hva det for noe der, 117, så har vi at P av X lik X1 er det samme som 0,20. P av X lik X2 lik 0,70. Og P av store X lik lille X3 lik 0,10. Det her var oppgitt. Og dette her, det en sannsynlighetsfordeling. Vanlig sannsynlighetsfordeling. Vanlig sannsynlighetsfordeling. Hvis vi nå skal regne ut forventet sannsynlighet til aksjeverdien til National Oilwell, så jo det samme som E av X. Right? Hvis vi skal regne ut forventning, altså expectation av aksjeverdi til National Oilwell, så jo det E av X. For det kan skrive her, x er lik hva for noe, hva det en stokastisk variabel, og det ja, den stor, og den på norsk, så det her bare en aksjeverdi. X altså en stokastisk variabel som beskriver aksjeverdien til National Oilwell. Og hvis vi skal finne forventet expectation-verdi til aksjeverdien til National Oilwell. Hva forventet aksje neste år til National Oilwell? Og så antar vi at vi vet det her. Jo, da bruker vi definisjonen da. Prikk, prikk, prikk nedover. Det samme som x1
gange p av ja, jeg kan bare kalle det xn for å spare litt av notasjon. Du ser at vi blir litt latere etter hvert. Vi kan velge da, ser vi her. Dere enige at den til høyre litt bedre, litt mindre å skrive? Så vi gjør det sånn. X av lille 1, da blir det lille 1. P av x av lille 1 pluss x2 gange p av lille 2 pluss x3 gange p av lille x3. Hva den der? Stemmer. Bra. Hva denne? Bra. Hva denne? Nå skal jeg repetere et spørsmål. Hvor stor vekt har denne verdien av den stokastiske variabelen? En fjerdedel, det helt rett, altså 25%. Hvor stor vekt har denne verdien av den stokastiske variabelen? En fjerdedel, altså 25%. Og denne? Og denne, med andre ord, alle fire har lik vekt. Hvor stor vekt har verdien til denne stokastiske variabelen? 20%. Det er riktig. Hvor stor vekt har verdien til denne verdien av den stokastiske variabelen? Den har 70%. Og denne? 10%. Med andre ord, de har ulik vekt. Så det er jo litt sånn vi hører på eksamen, skal jeg til å si. Det er jo noen oppgaver å telle mer enn andre. Dobbel vekt. Eller halvparten av vekten. Det er jo akkurat dette vi driver på med eksamen. Vi vekta oppgaven, eller vi vekta fordelingen. Så dette her har ikke regnet ut. Det er ikke, står ikke i boka, så er det noen som har kalkis med seg. Hæ? Er det 100 blank? Ok. To strekk bak og to strekk foran. Ja, det var litt dumt at det var 100 da, men greit. For det jeg tenkte jeg skulle illustrere, det er egentlig det vi har sagt innledningsvis her. Nemlig at... Oi, sånn. Her var noe som skjedde. Hva er det med da? Hvis vi ser her at... Forventningsverdi er et mål på tyngdepunktet. Vekta eller uvekta tyngdepunkt. Det er altså gjennomsnittet på en måte i det lange løp, men med den relevante vekta. Og at det ikke nødvendigvis er lik mulig verdi av stokastiske variabelen, det illustrerer dessverre ikke her, for her var forventningen faktisk 100. Og 100, det er jo, var jo en lovlig verdi. Vi ser her, det er jo, vi kan ta det opp da. 100 her. Det var jo faktisk en lovlig verdi. Ser vi her. Men hvis vi hadde litt annerledes fordeling, slik at det her ble for eksempel 105, for det kunne ha vært forventningen til aksjeverdien kunne vært 105. Da hadde ikke det her vært noe lovlig verdi. For det at 105 er ikke en del av hele utfallsrommet.
Og så kan vi se den siste kommentaren. Ja, det var litt irriterende da. For at forventningsverdien var faktisk det som var den som var størst sannsynlighet her. Så du kjenner at det var litt irriterende det eksempelet da. Det ser du minuset med å ta ting på sparket og ting ikke gjennomtenkt. Men kanskje nettopp derfor så forstår vi det nå. At hvis vi hadde en litt annerledes fordeling her, så kanskje det her hadde vært slik at det var 108 for eksempel som hadde vært forventningsverdien. Da ser vi at da det ikke nødvendigvis slik at det alltid er sånn, men det kan være sånn, sånn da. Det ikke nødvendigvis alltid nødt til å være sånn at forventningsverdien ikke generelt den som størst sannsynlighet. Men akkurat her så var det da dessverre. Og det vi ser at forventningsverdi, det definitivt ikke en sannsynlighet. For dette jo mye større enn 1. Kan vi se hva jeg gjorde av arket mitt da? Hvor var det jeg la arket mitt? Er det noen som ser det? Der er det. Bra. Ser dere forskjellen her, og ser dere analogien mellom empirisk gjennomsnitt? Det er fortsatt en vekting her, men det er den samme vektinga. De har lik vekt alle sammen. Mens her, generelt, så kan det være ulik vekt. Og det var det her. Så det ene er vekta, generelt ulikt, og det andre er en, på en måte, homogen vekting, lik vekting, flat vekting. Nei, en forventning kan være noe annet. Ja. Ja, her summen av dette er 100% eller 1. Men la oss se nå bare helt det er et godt spørsmål dette her. La oss si nå at la oss ta bare en liten digresjon på det her, for det er et godt spørsmål. La oss anta at det var ikke var 95, 100 og 110, men la oss si at x-en var at det var 100 ekstra da, at verdien var ikke 95, men 195. Og så var den der ikke 100, men 200. Og den her var så 210. Hva hadde forventningen blitt da? For det kan jo være det, aksjekursen kan jo være det. Kan det være 200 kroner for en aksjekurs i National Oil Well? Hva hadde forventningen blitt da? Ja, det blir det, ja. Ja, da blir den her 200. Så avhengig av hva den lille eksen her er, så kan vi nesten få hva som helst. Så det sier bare noe om at vektinga som vi vekter med, må være et tall som ligger mellom 0 og 1. Så vektinga ligger mellom 0 og 1, helt riktig som du sier, men tallet vi får ut til slutt, fordi at vi skal gange med alt mulig rart her nå, da får vi også ut alt mulig rart. Er det noen som husker fra kapittel 1 det vi kalte spredningsmål? Det var to ting vi hadde, lokaliseringsmål og det andre var spredningsmål. Skal vi nå generalisere spredningsmål? Da gjør vi nøyaktig samme oppbygginga. Det er faktisk det vi har lært før, men nå generaliserer vi det.
Og hvordan tror du generaliseringen blir? Det blir den samme som før, bare i stedet for å ha et jevnt vekta spredningsmål, så har vi nå et generelt ulikt vekta spredningsmål. Så la oss se på det, side 123 i kompendiet. Kommentarer. Og nå jeg på side 123 i kompendiet, kommentar 1. Varians. Kan vi se om jeg skriver det først. Varians. Det et mål på, en annen som husker det. Varians. Mål på spredning. Det et mål på avvik fra forventningsverdi. Husker dere øving 1 som vi gjorde? Den oppgaven med øving 1 der vi skulle plotte to linjer, en rød og en blå linje. Og så var noen som var veldig sånn opp og ned, og så noen som var bare litt opp og ned. Og den som bare er litt opp og ned, hadde den største eller minst spredning. Den er minst spredning. Slik at hvis du har veldig mye avvik fra et gjennomsnitt, mye spredning rundt der, så har du stor spredning. Hvis alle sammen ligger på gjennomsnittet, da, hva kan vi si om spredningen da? Det er null spredning. Alle ligger på snittet. Da er det ingen usikkerhet, ingen spredning. Så varians, det er altså et mål på hvor mye avvik er vi fra snittet. Det er spredning et mål på. Du kan også si det på flere både fine måter. Altså gjennomsnittlig avvik fra forventningsverdien. Om du vil. Det er faktisk en gjennomsnittsverdi. Og hva det gjennomsnittsverdien av? Jo, det gjennomsnittsverdien av avviket. Så det var norsken oppi dette her. La oss nå ta det matematiske. Det var litt synd at jeg visket ut det som sto her nå. For jeg kunne nesten bare brukt opp igjen nesten det samme, bare visket ut litt formler her og der. Da ser vi hvordan vi bygger opp kapitlet, bygger opp teorien og generaliserer det. For en diskret stokkvariabel, så gjelder det at variansen til den stokastiske variabelen x, den gitt ved e av x minus e av x. Dette her litt teknisk. I andre, sånn som dette. Og dette her en definisjon. Og nå skal vi gjøre noe sammen, så jeg tror det kommer til å overraske dere. Og som jeg tror ikke dere vet, så allerede ut fra definisjonene nå, så skal vi skrive om, prøve å forstå hva det her betyr. For jeg tror ikke dere helt forstår hva det her betyr. Så la oss prøve å finne det ut sammen. Og vi skal kun bruke det vi har lært så langt, det vil si vi har ikke lært noen læresetninger så langt, vi har bare gjort definisjoner. Og skal vi skrive det der på en alternativ måte, kun utifra de definisjonene vi har lært så langt. Så la oss prøve. La oss kalle denne ligningen her stjerne. Alternativ skrivemåte til ligning stjerne.
La oss prøve det her. Alt skrivemåte. Alternativ skrivemåte. Skrivemåte. Til ligning stjerne. E av x lik, vi starter på å skrive opp ligninga da, det kan være lurt. E av x minus e av x. Sånn som det der, lik. Hva definisjonen av forventning? Nei, beklager. Det skal selvfølgelig være varians her. Hva definisjonen av forventning? Så nå skal vi ikke ta forventninger av bare den ene x-en alene her. Men vi skal ta forventninger av et stort dyr, skal jeg til å si, slik at hvis vi skriver om den her, la meg skrive bare en liten kommentar her. Hvis vi skriver om den der, så betyr det at ligning 5-11, equation 5-11, den sier det at e av, og så kaller jeg det her bare sånn, faktisk, e av et eller annet lureri, det lik summen i 1 til m av det her er lureriet gange t av x lik xi. Så den parentesen her, det behøver ikke være bare en liten uskyldig x. Det kan være en helt uttrykk. Slik at hvis vi ser her nå, så har vi en x der, men generelt så kan det være et stort dyr. Og la oss kalle det bare den parentesen der. Ja, denne her. Nei, den der et godt spørsmål. Den skal ikke være her. For her det fordelingen sånn som hun Vi skal forklare det straks, men det et veldig godt spørsmål. Det altså den her. Den skal bare dit. For det den vi tar, det på en måte det dyret vi tar forventning av, mens sannsynlighetsfordelingen den samme. Er det fordelingen som blir vektleggingen her? Ja, det rett. Dette vektleggingen. Helt rett det. Så dette vekta det. Så sannsynlighetsfordeling, det bare vekt. Det kan vi nesten spandere på oss å skrive. Hvis det var et godt ord. Vekt. Så sannsynlighetsfordeling, det samme som en vekte. Og den vekta, den ligger alltid mellom 0 og 1. Så la oss gjøre det da. Skrive hva det her betyr. I følge definisjonen, så den her sum fra 1 til Marius av hele det dyret. Og hva hele det dyret i vårt tilfelle nå? Dette dyret. Slik at da det hele det greia der. Gange. Og så må vi ikke glemme vekta. Den må vi ha med. Vi kan vekte hver enkelt av dem med dette. Se her nå. Jeg sier det her at
Variansen et mål for avvike fra forventning. Hva tror dere dette her for noe? Dette her. Hva dette? Ja, det nettopp det det. Spredning eller avvik. Dette avviket. Og hvert enkelt avvik, hvor mye skal det vektes? Jeg vil skrive ett ord inn i en boble der. Det noen som har et forslag? Ja, vekt. Bra. Så skal jeg komme med et ja-nei-spørsmål. En varians. En varians en forventningsverdi, eller det ikke en forventningsverdi? Ja eller nei? Opp alle som sier at nei, varians ikke en forventningsverdi. Opp med han. Ok, alle opp med han som mener at det en forventningsverdi. Ja, det ikke alle, men det ganske mange. Varians lik expectation av avviket. Ikke det vi har skrevet her da? Et mål for forventning av avvik burde vi kanskje skrive her. Skriv gjerne det som, som et eget bullet point her. Det jeg tror det plass til, det ikke det? Det kanskje det beste å se. Varians lik forventning av avvik. Eller kanskje enda bedre, vekta forventning av avvik. Vekta forventning av avvik. I neste time så blir jeg her og hjelper dere med øvingene.